Folkens, velkommen da til tidenes andre prosalong på KK i Stavanger. Jeg har på meg flere hatter her i dag. Jeg er også regionkontakt for NFF, altså Norges fagforfatter og oversetterforening, sammen med Ane Kjøbu som sitter igjen der borte. Dette er andre gang på KK vi arrangerer, og vi oppfordrer alle til å komme med forslag og tips og råd om hva vi bør gjøre på disse prosalongene. Nå har vi bare lyttet til oss selv denne gangen og inviterer altså til en debatt. Klassebildene i litteraturen er de skarpe. Den har jo blitt voldsomt aktualisert i det siste. Ikke minst med Bogo de Fløgstad og hans, hva skal vi si, holdning og beskrivelse av Edouard Louis og hans bok. Men jeg har en hatt til, jeg er også kunstnerisk leder her på KK, og vil derfor minne om at allerede klokka 8, altså om 2 timer cirka, så er det konsert her med Jan Eggum. Og det er der i morgen også, klokka 8, i tillegg til at det blir jazz-eksplosjon klokka 10, med Alexander Grønstad Kvartett. Og på lørdag så skal KK for første gang flytte på seg med ikke bare et kafébasert litteraturhus, så har kjørt inn denne scenen her som vår hovedscene i 2 år nå. Vi skal også bevise at vi er et mobilt litteraturhus og skal innta Sandnes Brygge på lørdag klokka 2 med en bykamp, der vi spør byutvikling i Sandnes, hvem bestemmer, et meget bra lag på scenen der også, og det er 9 dager før folkeavstemning om kommunesammenslåing, så vi skal rote og rølpe litt på Sandnes. Og det skal vi også gjøre andre steder i fylket etter hvert. Men i dag altså, prosalong, klassebilden i litteraturen er de skarpe. Jeg må dessverre opplyse om at vi har fått et avbud. Åsa Lindaborg sendte melding i dag, sykdom i familien. Hun måtte være der og beklagte så mye, og lovte å komme igjen en annen gang. Men heldigvis har vi allikevel et stjernelag på scenen. Jeg må også si at vi kanskje må være ferdige litt tidligere enn vanlig, 7:15, kanskje. Så jeg skal la være å introdusere disse fantastiske deltakerne som kommer langveis fra noen. Og nøye meg med å introdusere kveldens ordstyrer, som er tittgjengt her nede, og har vært med på mye rart allerede, og som også kommer neste onsdag til Stavanger Kritikersalong, som er et annet konsept som vi har her på KK. Ta godt imot Brita Strand Rangnes. Hallo, så kjekt å se dere. Plutselig så var jeg hovedattraksjon, det var jeg ikke helt forberedt på. Da skal jeg få lov til å introdusere deltakerne i kveld. Da begynner vi med Mamona Khan, som er forfatter, bare kom opp, forfatter, journalist, samfunnsdebattant, har skrevet både sakprosa og skjønnlitteratur. Kommer tilbake til deg. Du er også en av de første redaktørene for det flerkulturelle magasinet Eksplosiv i Norge. Mimir Kristiansson, forfatter, journalist i Klassekampen. I kveld er vel du Kjartan Fløgstad, tror jeg. Og så Nils Rune Langland, professor i historie ved Universitetet i Stavanger. Du er deg selv, tror jeg, i kveld. Ta godt imot dem. Vi begynner litt med rett og slett å ta en runde med dere om nettopp dette temaet her, hvor dere er henne og hvor dere kommer fra i dette klassespørsmålet. Mamona, du sa at du var du har lest deg litt opp, sa du. Ja. Nei, jeg var ikke så veldig sikker på hva jeg sa ja til først. Men det virket veldig spennende, så jeg sa ja, så begynte jeg å sette meg inn i hva dette her dreide seg om, og tenkte først og fremst at det var boka, den første boka mi, som da handler om mine foreldre og den klassereisen som har vært der, hvordan jeg skulle. Men det jeg da oppdaget etter hvert var jo at det har vært en debatt, en stor debatt i kjølvannet, altså før dette her,
Och den som då drejer sig om Edvard Louis sin bok. Och jag är så glad för att jag sa ja till detta för att då fick jag läst den boken som har varit en eye opener för mig. Jag syns det har varit en väldigt väldigt starkt att läsa den boken. Jag ska kanske komma tillbaka till varför det. Men det har varit min ingång. Mm. Det ska du absolut få. Mimir Kristiansson, du har ju också befattat dig en del med denna boken som vi kommer ju inte utenom den. Edvard Louis, farvel til Edible Girl, som kom på norsk i fjor, som har blitt gjenstand for ganske hard kritikk, som Inger Elstad var inne på. Og du har også engasjert deg i dette. Ja, altså, jeg leste den boken i påsken i fjor, og så hadde jeg et sånn ubehag, som jeg noen ganger har. Jeg synes det var litt kjipe bok, på en eller annen måte. Og så tenkte jeg, nå skal ikke jeg komme og dundre den inn her og tråkke på noens homofile sin lidelseshistorie. Men så når Kjartan Fløgstad nå likevel gjorde det da, så tenkte jeg da får jeg svømme i stimet an. Jeg var uansett enig i den kritikken da. Og den kritikken, altså bare som jeg enig om hva vi diskuterer, jeg synes jo det en veldig velskrevet, sterk, bra bok som flott at kommer ut og blir diskutert, men nettopp derfor så må man jo også kunne diskutere de kritiske sidene ved han. Og det jeg mener den boken et uttrykk for, en manglende sympati eller empati med andre mennesker som også er vokst opp i samme klasse, og den er veldig betegnende for det man kan kalle sånn klasseflukt-litteratur som man har fått veldig mye av, der man i stedet for å tenke at man skal liksom løfte i flokk sammen, så skal man på en måte prøve å rømme under sin klassebakgrunn når man har bakgrunn fra arbeiderklassen, eller i dette tilfellet filmpolitiet, det sikkert rettere å si. Kan du bare sånn at vi på samme side si noe om hva denne boka er, hvor den kommer fra, hva slags type tekst det er? Det handler om oppveksten til Eddie Belleguel i en liten by i Picardy, en industriby der industrien er lagt ned, ganske typisk tror jeg for mange steder i Europa, og hans lidelseshistorie må man si, han begynner vel boken med å si han har ingen lykkelige minner fra barndommen, og hvordan han blir mobba, trakassert, banka og dårlig behandlet, fordi at han er en skrulle da, han er homofil. Og dette skrulleordet bruker han selv, altså, så det ikke bare noe jeg finner på. Og så slutter det med at han rømmer og kommer inn på et dramagymnas, og der går alt så mye bedre, for alle er så tolerante, og han beskriver det å reise fra arbeiderklassen til middelklassen som kommer fra helvete til paradis, han sagt etter intervjuene. Og han skifter da navn, sånn at han hette Eddie Belleguel, som da, uten at jeg er noen ekspert på franske navn, da er du tydelig plassert i en klasse når du hette Eddie Belleguel, og han skifter navn da til Edvard Louis, og det har vært et av de punktene som blant annet Kjartan Fløgstad har tatt opp, at det er en veldig aggressiv form for klassetenkning, at du skal utslette hele din identitet ned til at du skal skifte navn bort fra det, den klassen du har vokst opp i da. Så jeg mener den boken, min kritikk av den, er hovedsakelig at den boken er en veldig, veldig individualisert fortelling om en persons flukt, og viser i alle fall for meg veldig mangle empati med alle de andre menneskene som bor i den landsbyen, og som jo heller ikke har noen fine liv på noen måte. Nils Rune Langeland, hvor kommer du inn i dette? Du har jo også jobbet med klasse og i dine tekster. Ja, altså ikke sånn klassesosiologisk i tradisjonell forstand. Men jeg leker meg med litt hypoteser av denne typen. Altså, kan dette her, altså når vi snakker om klasser her, og det siste for eksempel som Mimir snakket om her nå, hvor er vi i tid og rom da? Altså, det kunne vært en fortelling fra middelalderen, fra 1500-tallet. Altså at presten oppdager den flinkeste gutten i grenda som kommer på presteskolen, ikke sant? Og sånn, det er en gammel historie, veldig gammel historie om klassereise. Så har vi jo naturligvis disse sterke fortellingene om det kollektive klasse som hører med til forhistorien til sosialdemokratiet, velferdsstaten og veldig viktig i Norden, naturligvis. Og da vil jeg bli fristet til å stille spørsmålet, er hele denne klasse, romantikken, sentimentaliteten, ideologien, en slags episode egentlig? Altså en historisk episode som vi var inne i en kort periode, og som vi er ute av.
Når jeg tenker på meg selv, så vil jeg si at jeg identifiserer meg med den norske 1814-staten. Altså, jeg er en bondesoldat. Altså, den preussiske linjen i Nord-Europas historie, som handler om opplysning, litteraritet, skolevesen. Og dette er denne måten våre fantastiske stater ble bygd på. This is the real stuff. Our states are made. Altså, og det tenker jeg er en annen type å forstå klasseproblematikken. For jeg har nok en mistanke om, når det gjelder, vi nevnte Fløgstad her, og jeg har en stor fascinasjon, og vi kan gjerne diskutere det, vi kan gjerne gå mange runder rundt dette her, men at det er en djup romantisk sentimentalitet knyttet til denne 20. århundres klassedannelse, klasseproblematikk, klassereise. Altså, hallo! Nå kaster jeg ballen litt over til Mimir også her. Og sånn. Altså, han er jo nesten like gammel. Han er jo 20 år yngre kanskje enn meg da. Men, nei, 10 kanskje, 15, 12 eller 20 år. Det holder seg. Ja, det holder seg. Men altså, var det et svært sprang for meg å begynne å studere ved Universitetet i Bergen i 1985? Når jeg kom fra Voss, for en sånn der lærer... Nei, det var en nedtur, altså. Det var ikke noe bourdieusk klasse-greie ved det der, altså. Der har vel du et litt annet perspektiv, mamma. Nei, for du har jo en annen inngang til dette her enn Mimir og Fløgstad har. Ja, det tror jeg. Og så tenker jeg først og fremst i forhold til litteratur, da, som vi skal snakke om her. Så har jeg... jeg har faktisk kanskje den litt romantiske forholdet til klassereisen, fordi at den sosiale mobiliteten for de som har den bakgrunnen som jeg har, da, den har vært mye sterkere enn kanskje til og med noen i samme gruppe, altså i norske. Da. Og det har jo blitt forsket på, og det ser vi. Og hva kommer det av? Det er flere ting der, men ikke sant, motivasjon at foreldre som har jobbet disse fysiske i tungt belastende jobber, ikke ønsker at ungene skal gjøre det samme. Og der har jeg lyst til å gå tilbake til Edvard. Fordi at det som gjorde så veldig inntrykk på meg, altså jeg er helt enig med deg i den års litt også Fløgstads kritikk, men det er fordi at de begynner å politisere den romanen, eller den boka, eller biografien da. Fordi at hvis man ser på de tingene han beskriver da, det er hans historie, det er hans perspektiv, og utifra det så kjenner jeg meg igjen. Mannsrollen, kvinnerollen, altså hvordan mannen skal være en mann, og han skal forsørge familien av kvinnen. Altså, jeg ser akkurat det samme mønstret blant innvandrere, altså med den bakgrunnen jeg har da. Og det har jo ikke noe med at de er innvandrere, men det har noe med at de er arbeiderklassen, altså de er i lavt betalte jobber, de har fysisk tunge jobber. Og så kommer da, i Edvards sin bok, så er det veldig mye alkohol, og på grunn av alkoholen så er det mye vold. Mens i det miljøet jeg kommer fra, så er det andre ting som spiller igjen. Der er det kultur, og da kan det være tradisjoner og andre ting, andre mekanismer. Men helhetlig sett, så er det de sosiale, det er helt likt. Altså jeg ser de samme. Det er det som fascinerte meg veldig med å lese denne boka, er at jeg ser og kjenner igjen. Både denne kontrollen over kvinner, autoriteten fra for eksempel skole, altså en rådgiver sier at ja, men du har ikke god nok, altså hvorfor skal du studere videre? Du kan jo sitte i kassa, liksom. Det er sånne ting som jeg kjenner meg igjen i, for det har vi opplevd selv. Men hvorfor skal du ha norsk, liksom? Du må ha norsk 2. Fordi at, men jeg er født i Norge, jeg har gode... Nei, du må ha norsk 2. Du skal ikke ha norsk 2, nei. Du skal ha norsk 1. Ja, ikke sant? Sånn at det er litt sånn, hva det heter nå? Bigotry of low expectations. Som foregår i det han beskriver, og det vi snakker i forhold til klasse, da. Mimir? Altså, jeg må si noe om den Edvard Louis-boken først, og så prøve å liksom løfte litt opp til hva jeg mener med sånn generelt, da. Og jeg har diskutert en ideologibok med så mye folk nå, så for meg er det sånn, det er helt sjokkerende hvor ulikt folk kan lese samme bok. Altså det er mange som opplever det som en dyp, solidarisk og varm skildring av han faren. Det er for meg helt uforståelig. For meg blir han dritig ut fra side 1 til siste side i den boken, og det er nesten på grensen til hatefullt, liksom.
Men andre leser det annerledes. Sånn. Så sånn er det der hele veien. Men den boken er solgt inn av forfatteren som en bok om klasse. Og dermed så blir alle erfaringene han gjør seg, de blir klasseliggjorte. Sånn er det i den klassen, sånn behandles de homofile i den klassen. Men altså, jeg kommer fra et stort trehus på Eigane, så har gått på Kannik liksom, og det var folk som ble banket hver dag der også, fordi at de var skruller. Sånn at det på en måte er ikke, det tror ikke jeg er sant, at det er noe spesifikt i den klassen, og det er det han gjør, sånn som jeg ser det, han sier noe politisk eller allmønt om alle i den klassen, og det er det, tror jeg, også Fløgstad reagerer på da. Mimi, du er for lat til å gjøre klassereise. Ja, altså, jeg har jo ingen grunn til å gjøre klassereise. Jeg er født inn i middelklassen og har trivdes godt der, og det er jo en fin rolle for meg å ha, men det som jeg mener er bare at generelt så tror jeg det er noen sånne utviklingstrekk. Altså folk må jo som en hovedregel få skrive om akkurat hva de interesserer seg for, hva de vil, men vi må kunne se på litteraturen sine trender og tendenser. Og der har Nils Rune nok helt rett i at man kan se på det der kollektive arbeiderromanen og sånn som en slags sånn episode som kanskje nå er over, eller som i hvert fall var i sin høyde på 20-30-tallet i forrige århundre, når du har liksom Steinbeck, Laksnes, Hemingway, Brecht, hele bare gullrekken, og liksom den eneste som er litt annerledes i Knut Hamsun, på en måte, av de store romanforfatterne på den tiden. Og den epoken der forfattere skriver sånne bøker, den er i alle fall nå avsluttet eller borte. Det kan godt hende den kommer tilbake igjen. Og så er spørsmålet, er det noe å savne? Altså, jeg savner det fordi jeg synes jeg skulle gjerne hatt en forfatter som John Steinbeck, fordi at jeg liker John Steinbeck. Jeg synes ikke det er noen mangel på det, men jeg oppfatter også at det er en dogme som sier at hvis man skriver om noe politisk, så ødelegger man god litteratur. Og jeg har lest veldig mye dårlig politisk litteratur, men ingen som har lest John Steinbeck, Haldo Laksnes eller Bertolt Brecht kan mene at alle som skriver for en politisk hensikt vil skrive dårlige bøker. For det er beviselig ikke sant. Og det tror jeg veldig mange forfattere kvier seg for i dag. Og så er det en siste ting som ikke handler om politikk i det hele tatt, men som er at, og jeg gir jo ikke noe unntak her selv dessverre, men folk som skriver i våre dager skriver jo usannsynlig mye om seg selv. Altså, nå kom Kjetil Bjørnstad nylig med det andre sekspinsk selvbiografiske romanverket på norsk, som har følt opp Knausgård med et sekspinn om seg selv. Og disse bøkene kan være kjempebra, som de er for eksempel i Knausgårds tilfelle, liker hans bøker veldig godt, og de kan være mindre bra. Men det er i alle fall en trend. Alle forfattere skriver om seg selv, og når det er middelklassen som skriver, så blir det masse bøker om middelklassen du får. Men har ikke da Sandra Lillebø i Klassekampen et poeng når hun sier at de bøkene som kommer fra middelklassen, de er ikke klassebøker, de er nøytrale. Mm. Og i det øyeblikket du skriver en bok fra arbeiderklassen eller prekariatet, så kommer det plutselig normative kritikere på banen og stiller krav til hvordan den litteraturen skal framstilles. Står du ikke da i fare for å gjøre det samme som du gjør i nesten alle all litteratur av med underprivilegierte grupper, at de da ikke får lov til å være talsmann for seg selv, men må snakke på vegne av hele den gruppen de ses som en representant for. Kjenner du deg igjen i det, Mona? Ja, veldig, absolutt. Jeg føler meg veldig igjen i det, fordi alt jeg skriver, og når jeg skal snakke om det, blir tatt imot som om jeg snakker på vegne av 40 000 norsk-pakistanere. Jeg gjør jo ikke det. Og det jeg forteller og det jeg skriver er også mitt perspektiv på ting. Sånn at man blir litt sånn gissel av at man har den bakgrunnen man har, og man kommer fra den klassen man kommer. Sånn at jeg husker fra første boka mi, sånn skjønnlitterær sånn ungdomsroman, da, der fikk jeg jo kritikk for at jeg ikke tok oppgjør med kultur i boka. Altså, for det var en fiksjon, det var en historie, men jeg fikk et sånn krav om, som forfattere generelt ikke får, da. At man skulle, jeg hadde ikke laget en samfunnsdebattbok, jeg lagde en bok om skam, om voldtekt eller overgrep i det miljøet jeg kom fra.
og prøvde da å fortelle hvordan det å ha den pakistanske bakgrunnen og leve med det. Og så har jeg selvfølgelig en veldig frisk historien handler om hevn og hvordan disse jentene kommer seg ut av det. Men du vil jo helst ikke at du skal bli satt i bås på den måten. Og jeg har lyst til å si en ting til. Dette her med at vi ikke trenger å skrive mer om klassen og sånn. Jeg ikke helt enig altså sånn i forhold til arbeiderklassen, fordi det nye ting som skjer hele tiden, og den arbeiderklassen den har forandret seg de siste 40 årene, da, la oss si. Altså, det har jo kommet mennesker fra rundt om i hele verden, og det skjer noe i den arbeiderklassen. Andre ting enn på toppen av det Edvard forteller om, ikke sant? Hvor alle disse problemene spisser seg og blir enda mer krutt, fordi at på toppen av alt det kommer ulikhetene, ikke sant? Kulturen, forsterker problemene, da. Altså jeg mener at det interessant å få høre om det, og jeg vet at det finnes litteratur, men jeg har ikke tenkt bevisst på det før jeg begynte å liksom sette meg inn i dette her nå, da. Nils Rune? Ja, jeg skjønner veldig godt det du sier, og hvis jeg skal prøve å reflektere, men hvor viktig hvis vi holder fast på et slags individualistisk, liberalt program som ligger til grunn for Vesten, så kan du jo som en kjempeskoleflink jente, det finnes mange eksempler på det, med pakistansk bakgrunn, så du kan bli overlege som sitter i dag som tjener 1 million og har et og kan naturligvis på sitt lønnkammer dyrke sine religiøse interesser, eller hva det nå måtte være for noe, ikke sant? Men det har den moderne løsning på identitetsproblemet da, på en måte, sant? Slik tenker vi. Og når jeg tenker på meg selv, ikke sant? Jeg jo ikke integrert i det norske samfunn. Jeg sannsynligvis den minst integrerte nordmann i Stavanger. Og på den, altså, fordi at disse integrasjon, hva vil jeg si, å være integrert i det norske samfunnet, ikke sant? Altså, det er en problematisk størrelse. Men det med klasse, altså, det er klart, objektivt sett, hvis du tenker fattigdom, prekariatet, disse tingene forlater oss neppe, aldri, og det vil forsterke seg. Helt enig. Men det vi egentlig snakker om her, når vi snakker om litteratur og klasse, er jo på en måte en slags forsøk på forarbeidene til ideologisk mobilisering basert på en klasseposisjon. Og det er et mye mer prekært og utsatt prosjekt. Ikke sant? Og da kan vi tenke mange ytterpunkter her. Tatt litt ifra min egen... Vi kan ta... Der arbeider fra Ernst Jünger fra 1932, som modellerer dette postborgerlige, sjelløse, maskuline vesenet som er soldat og arbeider. Altså høydepunktet fra kommunismen, fascismens periode, som en slags arbeiderkult, proletkult i ytterste potens. Det kan vi i dag si at så gærne de var den gangen. Men det er jo den samme energien, den samme strålevarmen, Fløgstad og kompani lever av helt fram til 60- og 70-tallet også, at det finnes på en måte en slags utgrunnelig, heroisk kvalitet ved denne såkalte arbeiderposisjonen. For du kan tenke, det utsatte her er jo at arbeider som... Du har sett, alle har sett disse sovjetplakatene, ikke sant? Og denne proletarbeideren. Så kan du tenke deg at den moderne arbeideren... Hva er det største forbundet? Dette kan jo du mye mer. Altså, det største forbundet i LO i dag. Ikke det? Det er fagforbundet. Ja, offentlige ansatte og mye sånn. Jo, det er litt sånn... Unnskyld. Litt sånn veldig langt unna den maskuline... Sixpack-typen fra 1932, da. Litt sånn overvektige, litt uinteressante typer, ikke sant, som sitter der, som det er sånn. Unnskyld igjen, ikke sant, men du skjønner poenget. Mimir, altså, er det dette du vil tilbake til? Du og Fløgstad. Jeg kanskje uttaler meg så mye på vegne av Fløgstad, det føler meg litt ukomfortabel med, men
Jeg nærmer meg Kjartan Fløgstad og Aslak Nore, i alle fall for å si det sånn, men... Det er godt sitat, det ja. Aslak nesten. Men, nei, det er bare å mene at jeg tror det er helt riktig, egentlig sånn, jeg ville sagt det på en helt annen måte, men den beskrivelsen i historien, den er jo for så vidt helt riktig, at man bygger opp et enormt prosjekt, ikke bare i litteraturen, men i politikken, i alt, om en slags klassestolthet. Og hvis man for eksempel leser Vredens druer av John Steinbeck, så kan man trekke en sånn linje gjennom boken der jo rikere folk er, det er bare til sekunder de har fått litt penger, så blir de assholes. Og alle er sånn, og Steinbeck sine bøker er sånn, den heltemodige... Ja, ja. Den heltemodige fagforeningslederen som blir forelsket i en pen dame, men så er det den onde rike, liksom. Og sånn er det, kan man selvfølgelig le av og parodere, selv om den litteraturen tror jeg de fleste blir enige er av veldig høy kvalitet. Så på en eller annen måte er det jo det, men vi må jo ikke glemme at det er jo det motsatte som skjer i dag. Jeg opplever vel ikke at hovedtendensen, heller i forrige århundre, var at arbeiderklassen ble elsket og dyrket, promotert i alle sine former. Jeg opplever vel tvert imot at det eksisterer en ekstrem skammeliggjøring av den posisjonen. Og den finnes også i litteraturen. Altså det er de dumme FRP-erne, trygde, beiste, alle disse type tingene. Og jeg tror det er to ting du kan si jeg etterlyser. Det ene som jeg etterlyser for min egen del, som jeg ikke synes at noen andre enn sånne som mener det jeg mener politisk skal ha noe ansvar for, det er å skrive politiske og byggelige romaner. Og jeg skulle gjerne ønske flere norske forfattere som tørde å skrive bøker på vegne av noen. Altså, alle har jo, unnskyld, men alle har jo etterlyst den store innvandrerromanen. Ja, ja, ja. Men den andre, det andre som jeg etterlyser bredere, og der jeg mener alle fattere har et slags ansvar, det er jo at det er store ting som bare forsvinner helt ut av litteraturen. Man har i Stavanger etterlyst hvorfor er det så få bøker skrevet om oljen. Det er store yrkesgrupper, store typer liv som bare overhovedet ikke skildres, mens antallet bøker om filologer på Blindern, det er ekstremt mange av. Det går ut 13 av de på dusine, enten det er Helene Uri eller hvem det er som skriver de. Og det, da får vi det jeg vil kalle for Sex and the City-litteraturen, der det ikke engang gjennom 7 sesonger lar seg oppklare hva de ulike karakterene jobber med. Eller hvordan de tjener pengene. Det er bare magisk. Dukker opp nye sko. Liksom. Her er du på tynn is, Mimmi. Dette er en annen debatt. Men den kan vi ta en annen gang. Men er det ikke virkelig problematisk da, at når det endelig kommer denne type litteratur, arbeiderlitteratur, når det kommer en personlig skildring fra et helt annet miljø, så er det ikke godt nok. Så er det feil. Og så sitter Mamona her og sier, men hun kjenner seg jo igjen i dette. Ja. Men så fornekter du at dette er riktig. Nei, altså, jeg fornekter ikke at dette er riktig, men jeg forbeholder meg jo virkelig retten til å diskutere den boken på samme måte som jeg vil diskutere en bok skrevet av Helene Uri. Det er ikke sånn, det er jo dette som er å etterlyse den feilaktige lojaliteten til alt som kommer ut av den klassen. At hver eneste gang en fattig stakker kommer med en bok, så skal alle på venstre side, for å si det sånn, bare sitte og nikke, og det er så flott, og dette var helt utrolig, se hva du har fått til, og det bør man bare være glad for, liksom. Selvfølgelig kan man være glad for at det nå eksisterer en debatt om klasse i litteraturen, og det har det bidratt til, og sånn. Men den boken må tas 100% på alvor, og diskuteres utifra sin egen tekst, om er dette en empatisk, god, varm skildring, eller har den en problematisk side? Jeg mener det siste, det er det andre som er uenige, men det er liksom, ja, jeg mener at alle med tjener på å ha den diskusjonen, og det er ingen som har forsøkt å forby Edward Louis å gi ut den boka. Og det er litt irriterende at jeg er nødt til å gjenta, men det er det noen som later som at Kjartan Fløgstad om jeg vil ha den boken forbudt og brent. Det er jo ikke tilfelle. Jeg forstår den frustrasjonen. Sett i det perspektivet du snakker om nå, så forstår jeg det veldig godt. Jeg har opplevd man kan bli provosert selv. Altså, bare et sånn konkret eksempel. Da. Siste filmen til Ulrik Imtiaz Rosen, Haram, da den kom. Filmen var bra, jeg har sett den. Men det var liksom noen av de uttalsene han kom med på forhånd, som var veldig spisse. Ikke sant? Og da ble jeg litt provosert, og var mange andre som ble provosert, for han snakket om at alle arrangerte ekteskap er voldtekt, sa han. Ikke sant? Og da følte jeg litt sånn som det Mimir gjør nå. Altså at man, fordi at man føler at hele miljøet, denne gruppen, blir
altså alt er bare svart og alt er dystert og mørkt og ingenting er bra. Og hvis man da holder den linja over tid, så blir det veldig vanskelig. Og mitt prosjekt har jo egentlig vært med det jeg jobber med, da, er å vise begge sider, altså vise en nyansert bilde. Både de problematiske, de vanskelige tingene, men også det som fungerer. Sånn at der, jeg er litt enig, fordi at jeg føler at det er viktig at bøker som Edvard sine kommer ut. For sånne som meg, som ser da at plutselig så åpner det en ny verden for meg, og jeg ser at ja, men da er jeg kanskje ikke så eksotisk, og kanskje mine problemer ikke er så utrolig store da. Sett i lys av det han beskriver, hvor jeg kjenner igjen mye av, ikke volden av, for det var utrolig makabert noen ganger, men likevel så er det noe med hvordan kvinnesynet er, hvordan mennene oppfører seg, som gjør at jeg kjenner meg igjen i det. Sånn at ja, vi trenger den litteraturen, og vi trenger også den litteraturen som er litt mer nyansert og som er politisk, også til det innvandrerroman-greiene. Den kommer nok aldri, for alle disse som har begynt å skrive nå, de er jo født og oppvokst i Norge, de er norske, og så skriver de om norske forhold. Så det å kalle det innvandrerroman er feil. Men jeg vil også gjerne ha den. Nei, det er jo bare et sjanger. Ja, der man ser det på som en innvandrerroman. Men jeg har lyst til å si en ting til, fordi at det er noe Edvard sa som jeg synes er utrolig, som jeg kjenner meg igjen i, og det har han sikkert sagt i et intervju, fordi han sier at når kvinner, svarte og fattige, skriver, da er det et vitnesbyrde. Når middelklassen skriver, er det litteratur. Og det er sant. Altså når det er enkelthistorier, så oppleves det som, ja, ok, Amal Aden har skrevet, ja, det er hennes historie, men det er jo litteratur, det hun skriver om er viktig. Shabana Rehman har skrevet, altså, jenter som virkelig viser hvor vanskelig det er, at det ikke blir sett på som litteratur, men at det blir sett på som hennes historie. Det, ja. Du vil bare more, Nils. Ja, altså, men i en global sammenheng, og det du forteller nå, altså hvor vanskelig er egentlig et sånt type samfunn som vi har til å stige sosialt. Vi kan se på de helt konkrete tingene, ikke sant? Du har gratis utdanning, for eksempel. Du har et meget gjennomført, velvillig statsapparat som tar fatt i unge både her og der. Kanskje for mye, vil noen si også. Men altså det er jo på en måte, altså, hva er poenget egentlig med å ha en klasseidentitet? Altså, hva er, ja, etnisk identitet, altså hvor relevant er dette her hvis du har et velfungerende statssamfunn som faktisk prøver å være individorientert på den måten at hvis du er flink på skolen, så kan du gå denne veien da. Altså, hvor mange plasser i verden i historiske perioder har det eksistert et system som har vært såpass åpent da? Altså, jeg tenker jeg kommer fra arbeiderklassen, og grunnen til at det er viktig at jeg kan si at jeg kommer fra arbeiderklassen er jo fordi jeg er stolt av det. Jeg er utrolig stolt av det, fordi at da ser du livet til mine foreldre og mine besteforeldre i en sånn linje hvor du ser at faren min var en av, altså han var den eneste i familien sin som tok utdanning, og selv det fullførte han ikke, fordi han måtte reise for å forsørge familien sin. Og så i hans familie og mine foreldres familie, så er jeg den første som utdannet seg, og så ble det flere da, en søskenrad etter meg. Men det har noe med den stoltheten, at den identiteten dukker opp. Nå, i denne samtalen så har den en betydning. Men som en helhet, så har den ikke en betydning. Altså hvis du skal se på det som en sånn, hva er den viktigste identiteten min, så er det den norske identiteten som er den viktigste identiteten min. Men det er bare, altså, jeg er helt, hvis det skal være sånn at man skal sette Norge opp mot Frankrike før revolusjonen, eller for en slags skyld USA, så kan man si ja, det går skikkelig bra i Norge og sånn. Men det er jo ikke tilfeldig. Det er jo fordi noen har insistert på arbeiderstolthet i dette landet. Nei. På en ekstremt plagsom måte for mange andre. Vi har bare i dag og enda en stor debatt hvorvidt det er riktig at arbeiderne skal få ha en fridag for å feire sin kamp. Det unge hører mot. Det har de vært mot i 100 år, for å si det sånn.
Og det har man tvunget gjennom, og det er blant annet en av 100 sånne ting, som er sånne stolthets, småstolthetsmarkeringer, liksom. Og det er den staten, det største partiet i Norge heter Arbeiderpartiet, for eksempel. Det er riktig nok en nestleder nå, Hadia Tajik, som sier at du ikke skjønner helt hva det partiet har med marxistisk klassetenking å gjøre, men det ligger noe i navnet da, tror jeg. Og der har en insistering på rettighetene, stoltheten til arbeiderne, arbeidsfellesskapene fra LO, fra Arbeiderpartiet, fra alle disse her, det har bidratt delvis til at det er sånn. Og så skal vi ikke glemme at hvis verden nå forandrer seg, så gjør den jo det i den forstand at ulikhetene øker veldig mye. I USA, som en annen kan si et skrekk- og skremmebilde som ikke kommer til Norge, så er det nå større sjanse for å fullføre høyere utdanning hvis du er dum og rik enn hvis du er fattig og smart. Og bare tenk over det. Det er altså de fattigste elevene som har toppkarakterer, de har mindre sjanse til å fullføre en høyere utdanning enn de rikeste elevene som har bondkarakterer. Det er sinnssykt nederlag for meritokratiet. Sånn er det heldigvis ikke i Norge. Men det kommer jo blant annet av en insistering på arbeiderklassen sin identitet, sine rettigheter og sine muligheter. Ja. Du er ikke enig i dette? Nei, jeg er ikke enig i det. Fordi at Gerhardsen-generasjonen, altså de første generasjonene av arbeidere, Bratteli er et kanoneksempel, både personlig og sånn som han tenkte, de var innenfor en slags forløsningsideologi. Altså, hvis vi legger de rette vilkårene til rette, så vil på en måte talent og alt sammen komme opp, og så videre. Bratteli selv var et eksempel på det. Gerhardsen er også sikker. Men du, Mimir, som er sånn tredje generasjon, sen 68 eller et eller annet sånt, det representerer jo et rent dekadansefenomen som Trump og disse her reagerer mot, nemlig at de gidder ikke engang ta utdanning, fordi at nettverkene kan gjøre det til nasjonalbibliotekarer og Gud vet hva, uten sånn. Så det er jo en slags aristokratisk dekadanse som bryter med både den liberale meritokratiske ideologien og ambisjon i arbeiderklassen om å stige gjennom meritokratiske meritter. Så du representerer en ren dekadanseideologi. Ja, dette var så gøy at du lo av det selv. Altså, det har aldri vært flere som tar høyere utdanning nå. Det er nesten total mangel i norsk politikk på representanter fra den ikke utdannede klassen, til tross for at enda i dag, så er dagens 16-åringer begynner fortsatt 50% på yrkesfag. Det skulle man overhovedet ikke tro når man leser en avis, ser en TV, leser en bok. Da virker det som om alle i vårt samfunn har høyere utdanning. Norge har en relativt sett lav andel med mastergrader sammenlignet med andre land i OECD-området. Det landet med flest mastergrader i OECD-området er Slovakia, som selvfølgelig da ikke er et spesielt mye mer vellykket land enn Norge. Alle Østblokk-landene har vært helt uovertruffende på å få befolkningen til å utdanne seg. Hva er poenget med din sosialisme egentlig? Poenget mitt er at hvis du gjør nødvendige arbeidsoppgaver i samfunnet som er manuelle, så skal du få lønn og respekt i stil med at det arbeidet er nødvendig. Det skjer ikke i dag. Derfor overlever ikke halvparten av sveiserne i Norge til AFP-alder, for de er uføre før det. Derfor så snakker man ikke om alle de jobbene som gjørs rundt omkring på hotellene, i serviceproletariatet, i industrien, som fortsatt finnes. Jobber fortsatt 300 000 folk i industrien i Norge. Det er ikke lagt ned alt sammen, liksom. Og alle disse tingene her, de skjuler med, dekker med til, blir borte. I stedet for, til og med i Arbeiderpartiet, så har du jo ikke lederfigurer lenger som har den bakgrunnen. Og det tror jeg gjør at en masse mennesker ikke får utløp for sitt samfunnsmessige potensial, som de ville hatt hvis noen ga dem selv litt nok til å delta i den offentlige samtalen, delta i den offentlige debatten, delta i de prosjektene som vi alle sammen har felles. Men det du sier da, Mimmi, det er jo også det at vi har ikke egentlig disse sterke klassebildene, klassefremstillingene i litteraturen. Men hvis vi tenker på de klassereisene som er foretatt i Norge siden de siste 50 årene, så snakker vi jo også, som vi har vært inne på, om en gedigen kollektiv klassereise
en nasjonal klassereise, og den har jo vært både intellektuell og økonomisk. For det er også viktig å huske på at klassereisen er jo todelt. Den er jo både økonomisk, men den er også intellektuell, og det er jo den intellektuelle som ofte er den mest smertefulle. Men har det, er det noe av grunnen til at vi mangler disse bildene, som, eller disse skildringene som du etterlyser, da, fordi vi oppfatter oss som så kollektivt løftet, tror du? Ja. Ja, det er veldig godt spørsmål. Det er veldig uklart for meg. Norge og Sverige, jeg bare innbiller meg at Norge og Sverige har mye mer arbeiderlitteratur enn land som har større økonomiske forskjeller. Så jeg på en måte, det er godt å hende at det er feil, altså, men det er bare min holdning at jeg tror vi snakker uendelig mye mer om klasse i de landene med minst klasseforskjeller enn de gjør i de landene med store klasseforskjeller. Og da ser man at årsakssammenhengen kanskje er motsatt, da. At det er nettopp det at man er ekstremt opptatt av disse tingene i Norge, og det er klart, nå gikk jo Nils Rune på do akkurat når vi skulle gjøre litt ros, men det er jo klart at en eller annen form for sånn seier er jo også vunnet i Norge. Det er jo sånn i Norge at når en milliardær skal besøke bedriften han eier, så må han kle seg ut i lusekofte og framstå som en fattig stakker, sånn at folk skal like han. Sånn gjør de jo ikke i Frankrike. Sånn gjør de jo ikke i USA. Da er de bare rike, og så er det ingen skam knyttet til det, liksom. Men det er jo et kulturelt prosjekt som også litteraturen har vært med på å skape i Norge, nemlig at vi har en oppfatning av arbeiderklassens verdi, og vi har en oppfatning av rike folks begrensninger. Og vi snakker mye om arbeiderklassen, men en klasse som jeg mener det skrives sykt lite om, det er de aller rikeste, som er en gruppe som vi vet veldig lite om. Det skrives enormt mye om denne middelklassesuppen i midten, og det er fordi alle forfatterne nesten har bakgrunn der, derfra. Men den velstanden som nå er i ferd med å eksplodere fram på Oslo Vest, på Bygdøy, på de tingene der, som er velstanden, men ikke har sett maken det i Norge. Tenk bare på russetiden nå. Vi har ikke sett maken denne velstanden siden sikkert 20-tallet. Det er en ekstrem velstand der. Det er selvfølgelig også noe som gjør noe med oss som samfunn. Og det burde jo også skildres, enten om det er av folk som selv kommer derfra, eller om det er av oss andre da, som må gå inn og gjøre et journalistisk arbeid, da. Så det mangler jo ikke bare sånn arbeiderklasseroman, men det mangler jo også en sånn fortuna for vår tid, som sier noe om hvordan disse lagene der har det, da. Nei, det er kjempespennende. Det er kjempefascinerende å få flere til å skrive, skjønner jeg, om disse tingene. Men jeg tenker sånn i forhold til fagbevegelsen, og fagbevegelsens rolle i forhold til å bygge velferds-Norge. For det følte jeg at du sa at de egentlig ikke hadde noe. De har ikke noe ære av å være med på det. Det er liksom, det føler jeg blir helt feil. Fordi at, nå utifra mitt perspektiv igjen da, da foreldrene mine kom hit, så visste ikke de visste ingenting om rettighetene sine. Og det å fagorganisere seg, det var ikke noe de var kjente med. Men så, de som veldig mange andre lavtlønnede, de som står svakest, fikk hjelp av fagbevegelsen til å finne ut av disse tingene. Det gikk flere år før de visste at de kunne sykemelde seg. Altså, så, nå snakker jeg fra mine personlige mamma sine erfaringer. Som, altså, hun var, jobbet til siste dagen før hun fødte med nummer to, og så fikk hun vite da etter hvert. Men sånne ting, altså fagbevegelsen har jo vært med på å styrke den klassen som vi snakket om, da, arbeiderklassen her. De stemte Arbeiderpartiet. De hadde Arbeiderbladet. Altså, de var så sterke på denne identiteten om at, og de var stolte av det, altså at de tilhørte den klassen. Så jeg tenker at for den som er i, som har en sterk identitet, da, som føler at de er en del av denne klassen, at det betyr noe for dem. Og samtidig så har jo, altså for eksempel den tilbakeblikk, så er det jo også klassereiser du skildrer i den, hvor du, som du var inne på, har foreldre som vil noe helt annet for barna enn den arbeideridentiteten som du også sier at de er stolt av. Ja, nei, de fleste av disse her, som, de første pakistanerne, de som kom på 60s første begynnelsen av 70-tallet, de har jobbet veldig, veldig hardt. Kanskje enda hardere enn de som kom senere, fordi at de hadde ikke noe levegrunnlag. Det var ingenting som ble gitt. Og det er liksom veldig, ja, nå har jeg muligheten til å si det, så da har jeg lyst til å si det. Og de har betalt skatt i 45 år. Ikke sant? De har jo vært med på å bidra. Det får de sjelden kredd for. Men altså, så de er jo med på dette, den nye velferds, det er ikke nye, velferds-Norge.
Så det er viktig å huske, men de ville at vi ikke skulle ha de jobbene de hadde. Og de ble jo uføre langt før de egentlig burde bli uføre. Pappaen min ble skadet, han jobbet på en fabrikk. Han har jobbet så mange forskjellige steder, og moren min samme. Og dette her har vi også sett da, blir slått opp. At denne innvandringsbakgrunnen, de er mye mer uføre. Altså, klart, jeg sier ikke at det ikke finnes juks og utnyttelse. Det gjør det helt sikkert. Men det å da, tillegg til at du har jobbet så hardt, og så få den der på seg. Altså, at du jukser, du er egentlig, så fortjener du ikke dette her engang. Så ja, de ønsket ikke at vi skulle få det livet, og de dyttet oss veldig mot at vi skulle få høyere utdanning, og det er ikke alle som har gjort det. For jeg kjenner til jenter som ble gifte når de var 16 år, 17 år, fordi hvorfor skulle de ta utdanning? De skulle jo bare gifte seg og ha barn. Så at det er nyansert, det er mange forskjellige historier der. Elisrune? Den store engelske marxistisk orienterte historikeren E.P. Thompson, som skrev det klassikeren The Making of the English Working Class, han gikk jo faktisk vekk fra et veldig sånn klassisk marxistisk begrep om klasse, nemlig at dette er noe som, for å gjøre det enkelt, altså dette er, du kan la, apropos det jeg nevnte med det aparte eksempelet med Gynger her i stad, altså du kan la, du må, det er avhengig av en aktiv litterær ideologiproduksjon for å gjøre en underlegen posisjon heroisk. På alle mulige måter. Vi kan tenke fra det soldatiske til det sentimentale. Ikke sant? Vi kan tenke oss hele spekteret her av ulike sjangere for å oppnå dette. Fordi at i utgangspunktet så er ikke disse posisjonene selvforklarende som noe interessant. Altså sitter du i kassa på Rimi eller Rema eller Walmart, ikke sant? Så er ikke dette selv sagt interessant på noen slags måte. Eller om du kommer som innvandrer, så er det heller ikke selv sagt interessant. Du må inn i noen svære fortellinger og noe, for at dette skal på en måte bli interessant og viktig. Og når det gjelder disse såkalte arbeiderne, altså, derfor så skal vi nærme oss klasse, så tror jeg at vi må liksom, det må jo være noe veldig dynamisk i dette klassebegrepet, der folk vet om hverandre, at det går an å stige eller synke. Hvis ikke klasse er sånn, perseptert, altså på individnivå, så er det jo nesten uinteressant. Da blir det som min gamle morfar, som visste at det fantes noen embedsmenn i Oslo, så drev på med noen greier, men han brydde seg jo ikke katten om hva de drev på med. Altså, klasse må jo være en smerteerfaring i skjæringspunkter, skal det gi mening på noen slags måte. Og så har vi jo dette fenomenet, ikke sant, som her i Rogaland, at her er jo arbeiderklasse, folk som tjener millioner og milliarder, altså, jeg er jo en proletar i Stavanger. Altså, jeg er en marginalisert proletar i Stavanger. Altså, det er jo arbeidernes, dette er jo arbeidernes himmel, ikke sant? Dette er arbeiderne, det er jo Mimirs. Du må jo flytte tilbake igjen her, Mimir, og sole deg i glansen av arbeiderlykken. Men hvis vi tar dette med den, å lage denne heroiske posisjonen, hvis vi forsøker nå før vi inviterer dere inn i samtalen og går litt tilbake til den boken vi begynte med, altså den boken til Edvard Louis, hvor han for så vidt da snakker om den kritikken som har blitt reist og kritiserer den som en romantiserende, gammeldags kritikk, men hvor han også da er tydelig på at hvis man skal ta den kritikken mot hans bok på alvor, så er vi tilbake til at den eneste posisjonen som man har lov til å uttale seg fra, er den hvite, heteroseksuelle, mannlige posisjonen. Finnes sånne? Altså, jeg synes det er forbausende hvor lett man i denne debatten blir mistenkt for å være en slags sånn totalitær person. Altså, jeg bare kan bare gjenta om igjen og om igjen. Alle må få skrive akkurat hva de vil. Alle må få gi ut bøker om sine posisjoner og sin bakgrunn og sine smertehistorier og sine klasseflukthistorier og for den saks skyld de nedrigste angrep på arbeiderklassen, om det skulle interessere dem. Og det vil jo vi bare si, flott, gi ut flere bøker og skriv mer,
Vi ønsker oss så bred og mangfoldig litteratur som mulig. Men så er jo en del av den offentligheten og at man skal diskutere bøkene når de kommer ut, at man skal mene noe om de, om innholdet, hvordan inntrykket var, og så videre, og så videre. Og jeg mener han, Edvard Louis, han går med en gang i en sånn forsvarsposisjon som er sånn, hvis ikke dette skal være lov, jo, det skal være lov. Du har gitt ut en bok, en bestselger, du har fått litterære priser, boken er bejublet. Og så et år etterpå så er det en gammel surmarxist og en litt yngre surmarxist som er litt kritisk til boken i et fjernt lite land. Og da er det plutselig, er det ikke lov å være homofil lenger? Nei, men dette er en helt urimelig kritikk, og det kan godt hende at det kommer av at kommunismen i sin, det er vanskelig å kalle det heyday, men du kan ikke si at kommunismen på, i forrige århundre var sikkert utrolig streng, og du hadde stalinistiske kunstsyn, og du har AKB ML som tvinger forfattere noe til å skrive sosial realisme. Alle disse tingene her er sikkert grunnen til at det er så mye traumer ute og går i den debatten, men det må altså være lov å diskutere politikk i litteraturen uten at man skal bli mistenkt for å nekte folk å skrive det de bare måtte hjertens ønske seg, liksom. Og det føler jeg at den debatten er bare skrevet med en gang ut i en sånn påstand om at noen skal frata han retten til å gi ut en bok. Og det, ja, nei, det stemmer ikke. En siste kommentar, Mamona Khan, før vi åpner for publikum. Nei, jeg synes ikke det. Jeg synes ikke du sklir ut i det. Jeg skjønner deg. Jeg skjønner på en måte ståstedet veldig godt. Jeg er helt enig. Man skal kunne diskutere bøker som kommer ut. Selvfølgelig, det er jo derfor vi skriver at når ut noen snakker om dem. Men ja, jeg håper jo at det blir flere bøker. Jeg har blitt, den boka har i hvert fall gjort at selv om den ikke er sånn som skulle ønske det var, så tenker jeg at den har gjort noe med meg som gjør at jeg blir inspirert, og jeg tenker at det hadde vært kjempekult om det kom sånne bøker. Ikke så, men altså den som da rører noe av de tingene han snakker om der, da, og som når ut på den måten, og kanskje noen med min bakgrunn skal gjøre det, fordi at det han gjør er egentlig ganske tøft. Fordi han utleverer seg selv, og han gjør det på en skikkelig, veldig, veldig, altså det blir veldig sterkt, da. Og der er ikke vi som har den bakgrunnen som meg. Det er ingen som har foreløpig gått og vært så utleverende, da. Men det kommer. Det kommer nok flere sånne bøker også. Ja. Foreløpig takk til panelet. Da har jeg lyst til å åpne litt opp hvis det er spørsmål, kommentarer fra salen. Det er ingen som lurer på. Ingen? Alt var krystallklart og fint. Da vil jeg få lov til å si tusen takk til Mimir Kristiansson og Mona Khan, Nils Rune Langeland. Takk til dere som kom. Og så er det, som Jan Inge Reilstad sa, det er konsert klokka 8. Jan Eggum. Ja. Så takk for nå.